grunnen til at jeg har lyst til å bygge dette i tre, det å bygge et eksemplar fra virkeligheten, sånn at man ser at det mulig. Og dette innovasjon i alle ledd, hos Moelven, i byggebransjen, så alt av nyskaping ligger i dette prosjektet. Treverk det et lett materiale. Det gjør at man kan sette sammen store prefabrikerte elementer på bakken og gir et potensial til å bygge høye bygg raskere. På Mjøstårnet leverer vi hovedskjelettet i bygget. Det hovedbærekomponenter i limtre og heise- og trappesjakter i massivtre. Etterspørselen etter tre økende. Når vi produserer komponenter her hos oss, så bruker vi lokale råvarer, og det gir produktene ekstra god bærekraftsprofil. Mjøstårnet et veldig godt eksempel på utvikling av industrien. Vi beviser her at vi kan bygge høye trehus. Vi beviser at vi kan gjøre det like fort. Vi beviser at vi kan gjøre det til samme pris. Byggherrer må hive seg på bølgen og bygge treverk for å utvikle industrien.